Ja, er det samme filminga, da? At Nei, det er ikke samme, men det er det som gjør det så fett. Det er liksom... Parallel Dimensions. Så er det en film som heter Fun at School, hvor det var filmet noen kapp... Vet du? Hvor det var filmet noen kapp... Hvor det var filmet noen kapp... det er litt spennende på YouTube. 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 Det er litt spennende. Det er litt spennende. Det er litt spennende på YouTube. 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 Det er liksom... Kom til å sprenge. James Bond Jr. Det er litt spennende på YouTube. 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 Ja, er det samme filminga, da?